kjekt for oss. Vi må jo være så fremodige og spørre om navnet ditt da, til å begynne med. Ja, det David Eier. Det ikke David. Dere ikke vet det. Og du spilte hva posisjon? Jeg spilte midtstopper. Hvordan opplevde du kampen? Nei, det var kjekt. Det var kjekt å bare se, stå bak der og så lede en gjeng som gir så gass. Så det var fantastisk. Var det vanskelig å spille mot spissen etter Viking? Ja, vi ligger jo lågt, så det er klart de må bare ligge og være tålmodige, så... De er vanskelig å plukke opp, du vet jo, du ser det jo nesten, de lurer seg bak deg og sånn. Så du merker jo at de er der når sjansen kommer, men vi lå jo rakt inn, så det var ikke de satte den letteste jobben din. Nei. Hvem som var verst å spille mot var Veton i andre omgang og Tommy Høyland i første? Nei, i dag var det ganske likt. Men Tommy er en slur rev, så lurer seg bak deg, og du vet aldri hvor du har han. Mens Veton er jo en plugg. Det er vel det de fleste kaller han, ikke det? Jo, stemmer det. Dette er første tevlingkamp på hvor mange dager? På stål? Nei, det er jo siden oktober 2019 da. Det skjedde ikke det, så det er jo over 1,5 år. Var du nervøs før i dag? Ja, jeg trodde jo når jeg 28 år bare kom tilbake fra videre og på en måte skal lande litt, og trodde jeg var forbi det, den nervøsiteten, men når jeg åpnet i dag, så 10 år har gått så sent. Det er et godt tegn da, det viser at det betyr noe. Ja, det var godt å kjenne på den kampen. Du var jo nære på å gå også. Ja, det var litt irriterende for oss bak at vi skal slippe inn med en gang vi skår mål. Det er det eneste irritasjonen jeg har. Det er på en måte å få de 5 minutter etter vi skårer. Det er på en måte å overleve deg. Så det er den eneste lille irritasjonen jeg har. Hva tror du er oddsene for opprykk denne sesongen da, for Stål? Jeg tror vi skal bli et vanskelig lag å slå for det første, så det tror jeg. Så hvis vi holder alle på banen, det er jo det vi begynner å kjenne på det lenge siden sist. Jeg vet ikke hvor skadesituasjonen som det, men når vi holder med alle på banen, så blir vi livsfarlige. Samler du Pål Fjelde? Pål Fjelde? Samler du Pål Fjelde? Ja, her samler jeg. Det er en god kar, så nå ble han jo satt helst i fengsel på Hjorta der, så han ikke skulle gjøre så mange tips. Så nå må han ut fra fengsel og komme til oss igjen, så det ble bra. Så bra. Takk for intervjuet. Veldig bra.